everywhere. They're taken by surprise. The children wait to greet him. Santa's coming to us soon. We see him by the moon. The silent snow, when lights are low, it's winter. Time for love each year. We leave the troubles out and play with our sweethearts. Christmas is the time of year. Christmas time is here. Happiness and cheer. Fun for all that children call their favorite time. Snowflakes in the air. Carols everywhere. Olden times and ancient rhymes of love and dreams to share. Sleigh bells.
bransjen til NRK. Resultatet ikke klart ennå, men leverandørene til dagligvarehandelen skulder på auka kostnader. Fra november i fjor til i år auka prisene med 12,7%. Den russiske mannen som ble pågripen ved grensa på Svinesund torsdag varetektsfengsla i 4 veker. Russeren tidligere straffedømt og utvist fra Norge, men han har kommet tilbake for å søke asyl, melder Nettavisen. Den nå 22 år gamle mannen ble for 4 år siden dømt for å ha laget og tatt med et sprenglegeme til Oslo. Advokaten til mannen, Javid Shah, hevder mannen ble utsatt for tortur i Russland. Fordi han ble utsatt for tortur, menneskelig behandling, husarrest, og nå til slutt så forsøkte vi å tvinge ham til å delta i militære operasjoner i Ukraina. Så da besluttet man at det var fare for livet hans, og besluttet å reise ut av Russland. Etter store trafikale problem grunnet snø og glatt føre på Østlandet i dag, det ventet at det blir bedre forhold utover natta. I morgen kommer nedbøren til å trekke seg mer nord i landet. Det sier statsmeteorolog Terje Alsvik Ballø. Nå i kveld og natt vil jeg si at det særlig er Vestlandet sør for Stad, og i morgen så flytter dette her nedbørsystemet seg nordover til Midt-Norge, så da vil det være både vind og nedbør i Trøndelag og Møremsdal, og så opp mot Helgeland i løpet av dagen i morgen. Så i morgen så er det særlig Midt-Norge da, som får både vind og nedbør i form av sludd og snø. En mann i 40-åra fengsla i 4 veker, sikta for terrortrusler. Det kom fram i Hordaland tingrett i dag. Mannen skal ha ringt et advokatfirma og sagt det var plassert eksplosiver som ville gå av dersom det ble kjent i media. Mannen har erkjent telefonsamtalen, men hevder at truslene ikke var reelle. Fylkesveg 55 over Sognefjellet nå vinterstengd for sesongen. Det melder Vegtrafikksentralen Vest på Twitter. Vegen ikke ventet å åpne att før 1. mai neste år. Ja, det du hørte her var lyden av bandet Tvorchi, som skal representere Ukraina i neste års Eurovision Song Contest. Finalen ble holden i et bomberom på en metrostasjon i Kyiv i kveld. Ukraina vann Eurovision 2022, men grunnet krigen skal neste års versjon bli arrangert i Liverpool i England. Ukraina et av de mest suksessrike landa i konkurransen. NRK Dagsnytt fikk du med Elise Kvien.